blir litt mer rock igjen. Ja, det er jo selvfølgelig fordi at vi går tilbake i tid til 1916. Olav Aukrust, er han kjent mann for noen? Han hadde sikkert heller ikke tenkt at han skulle bli en rocker når han ble stor, men det ble han her i Solbrand og Berg, Tone satt av med. Sommertid